Kan ikke du sitte deg bort fra sammen med de andre? Da trenger jeg ikke, trenger jeg å flakke sånn med blikket. Vi må samle de på vi har. Ja, så begynner vi ikke før om vi er en sånn. Jeg kan jo litt sammen. Jeg må bare akseptere det. Ok. Og så beklager jeg at dere har måttet vente litt. Det er på grunn av tekniske utfordringer. Det er litt langt 3 år siden. Jeg jobber på høyskolen. Ja, jeg er oppe her. Jeg skal gå igjennom vitenskapelige metoder, og så er jo spørsmålet, hva skal dere med vitenskapelige metoder, så kan jeg ikke nøye meg. Så dette er så fokus. Hvordan vet jeg noe om vitenskapelige metoder? Vel, jeg har jo jobbet som ingeniør i 30 år, ja? Og mens jeg jobbet som ingeniør, så målte jeg på ting, så brukte vitenskapelige metoder. Altså, jeg har jo lært det litt sånn underveis. Og så skal jeg prøve å dele de erfaringene med dere. Her ser dere typisk, dette er en gammel soloreklame fra 70-årene, så hysterisk morsom. Jeg har laget en video av dette foredraget, så de som ikke orker å høre mer, kan bare gå. Sant? Denne videoen ligger ute, og der kan dere se denne soloreklamen, som er hysterisk morsom. Og er sånn typisk sånn som vi tenker på forskere, sånn litt lett gale personer, som forsker på mye rare ting. Sant? Han her er i soloreklamen, han lurer på hvordan han skal lage solo. Og så finner de ut etter hvert. Det kan jo være fornuftig å putte appelsiner i. Så han prøver seg med en slags mulig syntetisk stoff. Så. Jeg skal bare finne ut hva vi gjør nå. Da. Så er det dette her med hva er ingeniørkunstvitenskap? Hva er det for noe? Og ingeniører driver even mer sånn som kunstnere. Sant? Altså, forskere, de prøver å finne ting ut om naturen. Altså, hvordan virker naturen? De prøver å... mens ingeniøren igjen, han ønsker å bruke naturen til å skape noe. Sant? Så det er på en måte en skapeprosess. Mens disse forskerne har vel egentlig ikke skapt så veldig mye. Du kan for eksempel si de som forsket seg frem til transistoren, de har jo indirekte vært med oss å skape hele den samfunnet som vi har nå. Da. Men poenget er at de har forskningsbriller på, de ønsker å finne ut noe. Mens ingeniører har ingeniørbriller på, og de ønsker å skape noe. Og denne her Arupen, Ove Arupen, han sa det vel på en veldig grei måte. Jeg skal bare få vekk dette her greien her, skal vi se, som vi da ser av uvisst av hvilken grunn, skal vi se. Hvor han? Den. Skal vi se, hide. Der ja, da lærte jeg noe nytt. Ikke, takk for han her. Dette kan dere lese, jeg trenger ikke lese det høyt. Men altså, han her, Arup, han var ingeniør. Han har vært med å lage Sydney-operaen. Den er jo flott og vakker. Han har også vært med å tjente penger på å lage sånne betongbunkere under 2. verdenskrig. Og de ble brukt til å hindre at tyskerne kom til England. Og så ble de også brukt som radarstasjoner på slutten av krigen. Sånn at de skulle merke at disse V1-bombene kom i god tid, sånn at de kunne skyte dem ned. Så det var det han tjente penger på. Etter hvert så ble han mer estetiker. Ok. Jeg har litt problemer med å gå opp og ned. Jeg vet ikke. Der. Så har vi vitenskapelige metodehelter. Da har vi David Yu til venstre. Han skrev en avhandling om menneskets natur på 1600-tallet. Omkring samtidig som Newton skrev sine lover og gravitasjonslover. Og Yu, han trodde han skulle bli like populær som å vende Newton. Det var ingen som leste han.
Jag är klar att vi får på den. Det som Gud gjorde så var fascinerande, det var att han problematiserade orsak och virkning. För exempel, när solen står upp världen, kan vi då vända med att de kommer upp nästa dag? Kan vi det? Mm. Så han sa nej, detta är bara vanligt. Kanske imorgon så står inte solen. Ja. För exempel, hvis du har en höna så du forar hver dag. Då blir den höna att hver dag så får du fôr. En dag så får han kappet hodet av. Och då är han färdig till att vi kan spisa. Men den har byggt upp en vana att han får mat hver dag. På samma måte så sa han ju att detta med orsak och virkning, det har bara med vana att göra. För detta var ju radikalt, för att säga det mildt. Och han trodde inte på det själv. Vi får läsa boken så nu kommer han till 290. Så blir han lite mest inbyggare. Och så har vi Popper, Karl Popper. Han jobbade på 1920-talet och 1930-talet med en sån typ av positivisme. Och de sa att för att kunna få ny kunskap så måste du falsificera. Du måste inte leta efter bevis, du måste på en måte leta efter motbevis. Du måste på en måte, hvis du hade en eller annan teori, så måste du säga, vad kan vi göra för att ödelägga den teorin istället för att underbygga. Till exempel politiken, de har ju typiskt en som är på en eller annan, ska prövda leta efter bevis för det. Men politiken har också något annat måte att jobba på. Då prövar de att skriva folk ut av saker, sånt att vi står igen med bara igen. Och det är en typ av proppar falsificeringsmetod. Och du kryper dig med de som mest sannsynligt inte har gjort. Vi ska se på en del sådana här måter att tänka på. Och proppar står centralt i den måten som naturvetenskapen idag tänker. Så han var liksom en här. Och så, detta här är den så kallade normativa. Så burde vi ha gjort det. Och så har vi den så kallade deskriptiva som Thomas Kuhn stod för. Han var sociolog, han gick och kikade på dessa forskare. Och de forskade egentligen. Och det han fann ut, det var inte helt så som Popper. Ja? Det var helt andra ting som drev det här på drömmen. Ja, helt märkliga grejer. Ja? Och han märkte också att ting pågick i sådana så kallade paradigmeskift. Ja? Det vill säga, Einstein han kom en gränsesprängning i ny teori. Och så kom det alla dessa andra som flickat lite grann på. De håller på i 30 år. Så kom det plötsligt en ny teori av en annan grupp in. Och så kom alla dessa här som puttlade på. Och så gjorde det lite bättre. Så han mätte att vetenskapliga revolutioner. Och hvis du ser tillbaka igen så för exempel på slutet av 1800-talet så sa de att vi är färdiga med fysik. Vi kan alltid fysik. Och så kom kvantmekaniken i 1900. Ja, back to scratch. Ja. Och det är ju härligt. Alltså, och så vill det gå framåt. Så vi tror att vi vet allt, men vi vet inte allt. Det vill alltid vara runt i förbättring. Och det ligger i den här popperska åren. Ja. Då kommer bara ställa spörsmål underväs. Ja. Så jag har ju då... Detta är ju fritid. Jag har då brukt Wikipedia. Ja. Där. Finner du jo mye rart, sier de, men jeg finner også veldig mye bra der. Ja? Og særlig innenfor naturvitenskap, for der, altså hvis det går til religion og sånt, da blir det jo krangling hele tiden, sant? Men dette her krangler det ikke så mye om. Ja? Og det handler om objektiv kunnskap, for du skal bruke en metode, for du skal kunne etterprøves. Du kan si at, ok, jeg har funnet ut dette og dette, ja vel, så skal jeg etterprøve det. Ja? Og her har vi masse morsomme eksempler. For eksempel en milikens droppeforsøk, har dere klart? Husker dere det? Han målte den elektriske ladningen. Vi har bare noen dråper som han slapp ned. Han gjorde en systematisk feil. Men han hadde så stor status i dette forskerfeltet, at alle de andre som målte etterpå for å skulle på en måte sjekke, gjorde akkurat det samme systematiske feil. Og det er jo litt gøy. Så. Det betyr at du skal ikke stole på noen, ikke på deg selv. Så. Og det handler om at du har fagfeller, og de skal tilbakevise. Nå er det selvfølgelig mye mindre populært å tilbakevise enn å finne ut. Er det noen vitenskapsmann som har blitt kjent for å tilbakevise noe? Men det var det vi skulle bruke dem til. Men det de blir kjent for, det er for at de kommer med en eller annen ny teori. Vi husker Einstein.
Men ikke alle de som jobbet. Einstein gjorde en feil i 1915, for eksempel. Det er ingen andre enn noen få av oss som husker at det kom folk fra sidelinjen og sa at det er feil min. Og sånn er det bare. Ja, og så sa han at forskning er aktivitet som har til hensikt å skape, etterprøve eller systematisere vitenskapelig innsats. Men det dere må huske, dette er et såkalt matt-natt perspektiv. Dette her er for de harde kunnskapene. Ja. Men vi har jo blaute kunnskaper, sånn samfunnsvitenskapelig metode. Vi har humanoia, som jeg kaller det, som handler om litteratur og sånn. Og der har de andre metoder. Ja. Og så er det denne her vitenskapelige skjørheten. Ja. Altså jeg er jo litt opptatt av fysikk, for jeg er jo et utdannet fysiker. Da. Og der leser jeg jo teorier om universet, hvor det brukes 11 dimensjoner. Er det mulig å etterprøve? Er det mulig å måle? Hva er dette for noe? Bullshit shiny. Altså, dette her kan vi jo ikke etterprøve. Og da kan du begynne å spørre, er det da vitenskap? Og så er det jo da denne evolusjonsteorien, som i hvert fall en del sånn religiøse ikke liker så godt da. Så den blir jo kritisert hele tiden. Sant? Problemet med evolusjonsteorien, det er jo litt vanskelig å kjøre det eller løpe en gang til. Så det er en sånn engangsgreie. Sant? Men altså, vi ser jo evolusjonen foregå hele tiden hvis du ønsker å se det. Sant? Vi får kreft hele gjengen, før eller siden. Det er evolusjon. Da er det forandringer i genene som gjør at det plutselig begynner å vokse. Og bare det at vi sitter her og prater sammen, det er evolusjon. For hvis det ikke hadde vært evolusjon, eneste måten for eksempel å ikke få kreft på, det er at vi hadde vært en bakterie av bare en celle. Men en gang vi blir mer enn en celle, så foregår det evolusjon. Men likevel, det problemet er at det er vanskelig å kjøre dette eksperimentet to ganger. Og i vitenskap så skal du egentlig kjøre eksperimentet mange ganger for å sjekke resultatene. Og så er det noe sånn her fake news da. Det er jo fake news i vitenskapen. Denne her e-posten, eller denne Facebook-greien her, fikk jeg tilsendt fra en kollega. Her står det at Einstein har fått avslag ved Bern universitet i Schweiz. Hadde for så vidt en interessant teori, ja, men nei, det er ikke bra nok for oss allikevel. Tror dere på dette avslaget? Nei, hvorfor tror du ikke på det? Jeg ser litt fake ut der med fabrikert papirer. Ja. Og jeg tenkte med en gang, sant, og det slo meg at okay, Bern det ligger i Schweiz, der snakker de tysk. Og vår venn Albert Einstein, han også snakker tysk. Det ville vel være fornuftig at vi hadde kommunisert med hverandre på tysk. Og all fysikkkommunikasjon på begynnelsen av 1900-tallet var tysk. Det anal der fysikk, det var det store. Men som sagt, det var flere millioner som syntes at det var horribelt, selvfølgelig. Altså vi må passe oss på dette her, at det finnes masse uvitenskapelig også innenfor vitenskap. Det der er nyere forskning viser, sant? Hver dag så står det om en eller annen årsak-virkningssammenheng i avisen. Sant? Spiser du det, så blir du frisk, og spiser du det, så blir du syk. Det er bare tullball alt sammen, selvfølgelig. Nå er jeg litt brutal, da, men altså, poenget er at de ser på svake korrelasjoner, og så sier de at det er en til en. Og så er det dette her, du skal sjekke kildene, du skal også sjekke deg selv, du skal vurdere kildene, og så kan du jo prøve å oppsøke forfatteren. Hvem er det som har skrevet dette her? Og jeg, av og til så får jeg fra venner, særlig sånne som er mot sånne her propeller oppe på fjellet, sant? De finner alt slags mulige greier ute på internett som skal da forsvare at det skal ikke sånne propeller oppe på fjellet. Og hvis jeg da bare sjekker litt hvem som har snakket da, så er det en eller annen sånn konspiratoriker borte fra USA eller et eller annet. Så det er relativt enkelt å sjekke at dette er bare tullbrød.
Og så sjekk datoen, og så er det jo dette med dine egne briller. Du har en lei tendens til å se det du vil se. For 10 år siden så sto valget for meg mellom 2 forskjellige biler. Den ene var en liten Skoda Fabia, så jeg hadde aldri sett før. Og da mener jeg hadde aldri lagt merke til den bilen før. Og så gikk jeg opp og så prøvekjørte den. Ja. Nei, ok. I uken etterpå, det dukket opp Skoda Fabia overalt. Ja, og det er fordi at mine da briller var innstilt på å se det. Og på samme måten så har jeg noen meninger om samfunn og sånne ting. Jeg bare henter confirmation bias overalt. Jeg tør ikke utsette meg for alternative syn. Ja. Og så fortsetter å lese, sant? Og så er det ofte veldig mye sånn klikkbasert. For jeg var på besøk hos BT i går. Hele den ene veggen. Den var, handlet bare om hvilke artikler som hadde fått mest klikk de siste minuttene. Sånn. Alt er klikkbasert. Sånn. Finnes det kilder? Er det spøk? Altså den der med Einstein, det var en. Sånn. Men så er det et par millioner som ikke skjønner spøken. Og da er det liksom sånn at ironi i fake newsens tiltaler, er det mulig å holde på med det? Og så spør en ekspert, her står det en bibliotekar. Dette var jo laget av bibliotekarene. Kanskje du også kan gå direkte til kilden på den kunnskapen du er på jakt etter. Og så har jeg skrevet fyll inn. Sant? Altså her er jo, dette er bare starten på noe. Så, hva er ditt forskningsspørsmål? Altså, hva har du lyst til å forske på? Er det noen av dere som har et forskningsspørsmål? Noen av dere har lyst til å vite? Svein her, for eksempel, han har et forskningsspørsmål. Ja, når jeg fikk det forskningsspørsmålet fra han, så ble jeg veldig, det var dumt. Ikke dumt på det. Og så begynte jeg å søke litt på nettet. Er det noen som har svar på dette allerede? Så visste jeg at, nei, dette er revolusjonerende ny forskning. Så nå har vi tenkt oss å invitere dere med på denne revolusjonerende. Det kommer til å koste litt. Det kommer til å koste noen egg. For det vi har tenkt oss å teste ut, det er at noen mener at hvis du stikker hold i egget, sant, så sprekker det ikke. Jeg har i 50 år kokt egg uten å stikke hold i det. Og det har aldri sprukket. Sånn, så nå skal vi da gjøre et eksperiment i sammen. Sant, for jeg har ikke råd til å kjøpe så mye egg. Sant, men hvis vi da sprer kostnadene, så tenker jeg at nå skal dere gå hjem, ta noen egg. Har du sånn at det stikker hold i, så gjør du det på den måten. Har du det ikke, så gjør du på den måten. Og så har vi en idé om at hvis du starter med kaldt vatten, så er sannsynligheten for at det sprekker mindre. Og det er jo da et sånt sidespørsmål. Sant? Og når vi er ferdige med det, så har vi en artikkel. Da har vi jo forsket. Kanskje vi får den opp på nivå 2 også. Er dere med på det? Var ikke det litt gøy? Snart påske, eggene blir billige. Nei, men hvis dere kunne gjort dette her relativt fort, sant? Nå skal, hadde ikke du tenkt oss å sende ut et... Det kommer en Google-spørsmål, hvor du kan legge inn, dere kan jo gjøre hvis det likevel spiser egg, så kan du gjøre det. Vi skal ikke tvinge folk til å kjøpe egg som ikke eter egg, sant? Og nå, jeg hadde jo håpet det var 150 stykker i salen her, sånn at dette kunne være et kjempeeksperiment, sant? Men nå er vi jo litt færre da, sant? Men... Ja, men det er jo 25 med hjemme, og ja, det blir lagt ut opptak for offentligvis, ja, så hvis det blir et brukbart opptak. Ja. Og så det kan jo virke litt sånn tøyset der, men det er jo på en måte for å lage et enkelt eksempel da, for det ser til rundt omkring, så er det jo en del forskning som er litt... På denne måten, man spør om, man undersøker på en måte litt selvsagte ting. For eksempel at det er gjort forskning på det om når fedrekvoten ble øket, om det da ble mer fedre som var hjemme. Man kunne anta at svaret var ja, men det er altså forsket på det. Så det er nok litt... Det er jeg vil arrestere deg litt, for det er jo egentlig ikke tøyseforskning. For dette her er jo ordentlig. For det, jo, for dette her, ok, de selges for millioner av kroner, disse som stikker hold i eggene. Og hvis det er ikke nødvendig, så kan vi spare samfunnet for bruk av plast og alt mulig. Det var jo sånn at det dukket opp da, at
det kommer nye sånne sviger sønner inn i familien, og som da ikke kokte egg på min måte. Så da var debatten i gang. Og så har vi da et stort sveitsisk firma som selger sånn kjøkkenutstyr som heter Sylis. Det sånn merkevare innen sånn kjøkkenutstyr, tror jeg. Masse fine ting, kniver og greier. De har solgt dette her, denne plastikdingsen, sånn klikk vil du ha den med. Han klikker med sånn fjærstål og en pigg. De selger det her. Kan gå i en hvilken som helst forretning i byen og kjøpe sånn eggehuller. Når du får det. Ja. Og det nødvendig? Da sprekker ikke eggene. Det nødvendig? Og jeg tenker at hvis vi gjør dette ordentlig, så kan vi få publisitet. Dette typisk noe vi kan få inn i bete eller hvor som helst. Og da kan vi ha det litt moro. Altså, vi lever bare en gang, sant? Så vi må ha det litt moro i livet. Sant? Så jeg inviterer dere med på det. Sant? Og så har jeg jo det, jeg har vært så heldig, skjønner du, så den siste uka, så er min niese, hun tar master innenfor sånn helse og sosial og sånn. Og så har hun funnet ut at min video om vitenskapsteori lå ute på nettet. Så har hun begynt å se på det. Så tenkte hun at i stedet for at hun skulle skrive dette, så kunne hun ringe til sin unge. Så siste uken så har meg og hun jobbet så helter sammen for å lære oss samfunnsvitenskapelig metode. Og hvorfor gjorde jeg det? For å være snill, punkt 1. Men jeg tenkte jo, what's in it for me? Takk for jeg, nå kunne jeg lære tankevitenskapelig metode. Og sånn ser det ut, sant? Hvilke metoder skal du bruke? Typisk, nå har jeg brukt naturvitenskapelig metode. Men for eksempel dette spørreskjemaet som nå blir sendt ut her, ja, inneholder vitenskapelige data, men måten vi gjør det på er litt sånn humanist. Så der bruker vi altså det som de kaller for den positivistiske angrepsmåten i samfunnsvitenskap. Vi sender ut spørreskjema. Du har også det som kalles den hermeneutikken, og det er fortolkning. Da sender du ut, hva synes du om det og det, ja, og så skriver du. Og som sagt, det bruker vi da kvantitativ metode og kvalitativ metode. Og dette her minner veldig om naturvitenskap, ja, måten vi gjør det på. Dette her er en helt annen måte å forholde seg til. Og en del av dette her så bruker de begge metoder. De har spørreskjema. For eksempel den der studentundersøkelsen som dere har med. Hva tror dere det er? Det er flert og slett forskning på dere. Det hjelper samfunnsvitenskap. Men det forteller de dere. Så jeg lærte noe, og det var kjempegøy. Da har vi lært noe nytt. Så skal vi gå videre i livet. Sånn. Vitenskapelige metoder. Hvordan skal vi lettest finne ut det med minst mulig anstrengelse? Jo, da skriver du vitenskapelige metoder, så trykker du enter, enten i Google eller Bing, og så ser du på bilder. Det er jo kjedelig med all denne teksten. Så da kjører vi bilder, og det beste bildet er det der. Ja. Her ser vi denne her prosessen. Dette er fint. Firkanter med piler imellom, det er oss i et nøtteskall, ikke det? Sånn. Så vi har egentlig som burde stå på toppen, forskningsspørsmål. Hva er det vi er på jakt her? Ja. Men det forskningsspørsmålet gir oss noen observasjoner, ideer, noen eksisterende teorier. Også basert på de så lager vi en hypotese. Hva er en hypotese? Og det er en tese som ikke enda er sann, men som er hypotetisk. Altså vi jobber mot at den skal bli i hermetikken. Ingenting blir noen gang sant, men det blir mindre feil. Så gjør vi forsøk, og hvis vi ikke får bekreftet hypotesen, så kan vi jo kjøre den rundt igjen til vi blir blå i fjeset, endre litt på betingelsene, og så kan vi gjøre det. Det er en ærlig sak. Å vise at noe ikke er like viktig som å vise at noe er. Hvis du tester noe, og finner ut, nei, det er det faktisk ikke. Så det er et forskningsresultat, det er jo veldig mange forskere, de liker ikke negative resultater, så de publiserer ikke det. Det er jo veldig trist. For det første kunne de få et publikasjonspoeng for de falske de resultatene de ikke fikk. Men det er også vitenskap, det er også vite at det faktisk ikke er. Men er de heldige da, så får de bekreftet, og så kan de endre teorien, og så kan de kjøre dette her, og så kommer de nærmere en eller form for sannhet. Det er naturvitenskapelig metode. Det er dyktig. Men du har en hypotese, du trekker noen slutninger ut med deg. Her hadde jo da Galileo Galilei, før han kom på banen, så tenkte de at tyngre ting faller fortere enn lette ting.
Det hadde de observert. Her det Galileo som tester. Hva problemet med den testen som Galileo gjør her? Ja. Antagelsen at dette gjelder overalt. Hva sa du? Antagelsen at dette gjelder overalt. Ja, ja, ja. Det er noe en ting. Men han kaster en stein av gangen. Man skulle jo sjekke om dette ting faller fortere enn på ingenting. Altså, dette er jo hysterisk morsomt. Han har fyren, han skal $5 på den tegningen. Det er jo skandalisk for det. Han måtte jo ha slått ihop med to ting, sant? For å se hva som faller der. Og hvis dere ser for eksempel Feather on the Moon, eller et eller annet, ser du Apollo 15 i 1971, hvor han slipper en hammer og en fjær på månen, blir dette like. Det er helt fantastisk. Men selvfølgelig, det som disse før Galileo, det de så, det var jo at det var luftmotstand. Sant? Og hvis du går og sjekker Aristoteles hva han sa, så var han ikke sånn at tyngre ting faller fort. Han tok også hensyn til formen på det som var der. Aristoteles var litt feillest da, da. Men Galileo han sementerte dette ved å gjøre forsøk da. Men et spørsmål til deg. Ja. Den figuren du hadde nå til høyre der, det er på en måte i forhold til de to foregående siden som du hadde fått etter utveksling med din niese. Nei, nei. Altså, det er andre metoder, de som hun refererer til. Ja, dette er samfunnsvitenskapelige metoder. Yes. Jeg prøvde å sette meg inn i samfunnsvitenskapelige metoder. Jeg har lest alt for mye tekst siste uken, på alle døgnets tider. Ja, og det er bare tekst, det er et ordgyteri av en annen verden. Og til slutt så fant jeg denne figuren. Og det er sånn her for oss naturvitenskapere. Her, små firkantete bokser med piler imellom. Sånn. Det her klarer du for, vil du se hva det er ontologi, hva er det for noe? Ja, hva er det for noe? Jeg må slå det opp hver gang. Det handler om filosofisk sannhet. Hva er epistemologi? Jo, det er kunnskap. Hva er hermeneutikk? Jo, det er fortolkning. Hvorfor kunne ikke de ha skrevet det da? At, altså, de gjør det for seg selv så vanskelig. Så nå kan vi dette. Ja. Var det det du... Ja. Ja. Så nå er vi liksom på den naturvitenskapelige metoden. Sant? Og da er det denne figuren som gjelder. Det er vel Google sin. Den er det som ligger på Google-artiklen. Ja, det er den som har mest treff, sant? Og da er det metoden per se, sant? Og dere kan lese dette, men dette er det, du har noen observasjoner, du stiller noen hypoteser, du gjør noen forsøk, og så kan det gå dårlig, sant? Og så publiserer du det, så kan det gå bra, så publiserer du det. Sant? Sånn jobber du, sant? Det er sånn vi skal jobbe med eggen også, sant? Vi stiller en hypotese, hypotesen kan for eksempel være, ja, det er fornuftig. Og så kan vi måle, og så kan vi si, nei, det kan virke, ja. Eller så kan vi si at, ok, vi vet ikke, sant? For det er jo nærmest sagt, vi har for lite datagrunner, men vi har i hvert fall kommet et stykke til det. Vi har stilt for noen spørsmål, og det er jo kanskje det viktigste, vi må ha et spørsmål før vi starter. Og det var jo niesen mitt problem. Hun hadde ikke et spørsmål. Hun skulle bare lære seg en metode. Finn deg et spørsmål. Og så ble vi jo det enige til hver. Hva er den mest effektive kommunikasjonsformen i en bedrift? Det passet jo omkrev, så hun er leder, skjønner jeg. Da ønsker jeg hun å bli til det. Og da kunne vi kjøre metoder på det. Ja, men så forskningsspørsmål er jo det viktigste. Og nå har vi jo et forskningsspørsmål. Ja, og her er disse her videoene dere kan se. Jeg legger jo dette ut, sant? Og dere kan se det Feather on the Moon og forskjellige greier. Så er det dette her med deduktiv versus induktiv metode. Deduktiv, da stiller du en hypotese, og så graver du ned. Induksjon, det er å gå fra det spesielle til det generelle, mens det andre, det er å gå fra det generelle til det spesielle. Ja. Og det, for eksempel induksjon, det handler om mønstergjenkjenning. Og jeg tror at alle som driver og forsker driver med litt mønstergjenkjenning før de begynner med deduksjon. Altså, du ser noe sammenhenger. Altså, vi er observerende vesener. Altså, vi,
vi leter etter sammenhenger, og dessverre mennesket faktisk sånn at vi ønsker å se sammenhenger overalt, så vi ser også sammenhenger som ikke der. Så det må vi være litt forsiktig med. Men altså, det liksom så at du går fra teori til hypotese til observasjon, og så du ja, enig med meg selv, så kan du gå fra observasjon til du ser et mønster, og så skriver du en tentativ hypotese, og så har du teori. Og jeg tror, det bare min tro, det det folk gjør dette her, og så hopper de over der. Så når de finner det ut, så har de jobbet her, og når de skal skrive et fagfelle, vurdert artikkel, så går de her. Sånn har jeg feil jobbet de siste 30 årene. Jeg har sett et mønster, sant? Og så har jeg prøvd å forstå, og så har jeg... Ja, så er det vitenskapelig, du skal være kritisk til evig tid. Sant? Det finnes ingenting. Sant? Så det å være kritisk er viktig. Sant? Det er vel... Ja. Og her var jo mer sånn tøysegreier, da. Sant? Altså. Lavendel, jeg begynner å tvile på denne aromaterapien, tålmodig for det, tålmodig. Da var jeg nærmest kommet til enden av internett. Sant? Men altså... Det er vitenskapelig metode. Noen spørsmål der? Vi har litt flere foilere, så slapp av, det kommer mer. Så er det noen spørsmål så langt? Er dette her innenfor? Er det så enkelt? Gir det dette mening? Mm. Mm? Så enkelt. Nei, altså dette er jo en introduksjon. Sant? Ja. Jeg prøver å introdusere dette her til dere. Sant? På en forhåpentligvis lettfattelig måte. Det finnes sikkert, men altså den naturvitenskapelige metoden er nok mye lettere å lære seg enn den samfunnsvitenskapelige metoden. Det får jo være en trøst. Ja, og da var jo dette, la oss forske litt, sant? Og vi foregrep jo begivenhetens gang, sant? Vi har en hypotese, sant? Egentlig så skal vi starte det, skal vi rette denne foilen. Vi har et forskningsspørsmål, sånn som Svein kom opp med. Sant? Det er det viktigste. Vi må finne, og det handler om såkalt forskningsgap. Når du som forsker, så må du finne ut hva er det som jeg kan begynne å se på som er mest profitabelt for samfunnet og meg. Det er mange historier, for eksempel, jeg husker det var en sånn, eller jeg husker ikke, for jeg var ikke født engang, men det var en matematiker, det var en ungdom, som gikk til professoren sin, og så spurte han, finnes det noen matematiske problemer som ikke er løst? Og så fikk han en liste med 10 stykker, og så valgte han seg ett, 4 år etterpå, så hadde han løst det. Evig berømmelse, selvfølgelig. Så det er en måte å jobbe på. Sant? Ta en utfordring. Sant? Finne et uløst problem. Altså, mange av oss synes jo problemer er ille og prøver å unngå dem, sant? Men altså, i forskningen så er det om å gjøre oss å finne et uløst problem. Sant? Så amerikanerne sier jo, what's your favorite problem? Sant? Det må du finne, og så må du løse det. Det handler jo litt sånn og, i ingeniørvitenskapen også. Hva skal jeg jobbe med som kan være gavnlig for meg og for samfunnet? Hvor kan jeg finne på noe nytt, for eksempel? Finns det noe produkt som jeg kan lage som dekker et behov som vi ikke vet eksisterer lenger? For eksempel iPhone, det var et sånt produkt. Vi visste ikke at det behovet eksisterte før vi måtte ha. Verden har endret seg radikalt siden den kom. Så, ja. Så dette her er vi for så vidt ferdig med. Hva er klokken? Nå er det 10:50. Ok. Så vitenskapelig metode det er også en prosess, sant? For å skaffe oss ny kunnskap, fysiske bevis, empiri. Og det kom fra opplysningstiden. Sant? Altså, det var vel Galileo Galilei som startet dette her. Sant? Vi har jo disse her gamle grekerne, sant? Men de jobbet ikke på denne her vitenskapelige metoden. Sant? Altså, Galileo Galilei var vel kanskje den første som drev og målte og skrev ned og gikk rasjonelt til dags. Så samle data, sant? Og formulere og teste hypoteser. Og så skal det rapporteres.
du ska skriva det här i fagfallet och detta artiklar. Och är fagfallet och detta, väl? Du, folk som kan detta här ska läsa artiklar dina och ge dig tillbaka i mallingar så att artikeln blir bättre. Ofta följs det som ett slit. Jag har själv sänt in artiklar så jag har fått tillbaka igen med massor av rätting. Och du tänker, jag har jobbat med det i 2 månader och 2 månader till. Men fördel är ju att artikeln din blir bättre. De flesta av dessa fagfall vill dig väl. Men så är det ju såklart en underrute som inte vill dig väl. Så, men det ska inte du ta dig nära. Du ska bruka det för att bli bättre. Och så är dessa artiklar, de har nu kommit på något sätt ITMRD-struktur. Och det är en sån standardstruktur. Och det, på 70-talet så exploderade det med forskningsartiklar. Och hvis alla skrev på sin måte så blev det vanskligt att få tag i innehållet. Så du gjorde det mer i hermetegn lättläst, men du gjorde det också mycket kedligare att läsa då. För allt var ju dönligt. Idag har vi ju fått andra verktyg. Något som heter för exempel illicit.org. Det är något sådana kunstig intelligens som läser artiklar för oss. Så att hvis jag har ett forskningsspörsmål, för exempel att vad är den mest effektiva kommunikationsformen i en bedrift, så bara trycker det in i listan och så kommer de mest relevanta artiklar på det. Och om det inte kommer upp några artiklar i det hela, då har vi något nytt forskningsfält på gång. Så det kan jag ställa som spörsmål. Finns det någon forskningshull igen? Jag har inte prövat det, men det hade ju varit lite morsomt att se hur han svarte. Så var det den här strukturen då. Jag skrev runt 1980 då, så, men det startade på 70-talet. Det är ett akronym såklart. Det handlar om introduktion. Så har du lite teori. Du ger lite som kredit till de som har varit inför fagfältet för. Sant? Du bygger ju på andra folks kunskap. Sant? Du har ju inte tagit det ut av luften. Sant? Einstein för exempel, han krediterade aldrig någon av de andra. Och det fick ju han tyn för. Sant? För han levde ju inte i ett vakuum. Han stal ju sin raven från andra. Så. Och så är det metoder och material. Så. Vilka metoder har du brukt? Samhällsvetenskaplig, naturvetenskaplig. Hur har du samlat din data? Och så presenterar du resultaten i några grafer och några grejer. Och så diskuterar du resultaten. I lys av förväntningarna så. Och implikation. Och så är det någon som ofta har en konklusion. Så. Nu var jag cykligt upptatt av sludd i en god del år. Så jag läste ju sådana sluddartiklar. Ja. Och här är prediction of combined rain and wet snow attenuation on terrestrial links. Links, det var några radiogrejer som sände massor megabitar från ett ställe till ett annat. Och när det kom sludd emellan så blev signalen dampat. Av och till blev det så dampat så mycket att signalen försvann. Och det är ju lätt. Så då är det att finna sig en modell så att vi kunde predikera på förhånd hur stor del av tiden ett sånt samband var väcka i löpet av ett år, för exempel. Och här har dessa då, tokarna här, de har då lagat en modell och så fortäller de abstrakta om vad de har kommit fram till. Not? Och så har de en indexterm, det handlar om line of sight radio links, link dimensioning, precipitation, det är nedbör, attenuation och wet snow. Och så har de en introduktion var de då hyllar Jane and Watson och Kutsnov et al. Etc. Det är sådana som har satt på detta problemet för dig. Ja. Och så gör de några målningar. Ja. Du såg lite spörren ut. Nej. Så gör de några... Jo, men det lovar sig spörren ut. Så. Men alltså poängen, så gör de några målningar. De så här gjorde väldigt lite målningar, men de har lagt en teorimodell. Och jag drev och målte etterpå. Stämmer detta här teorin? Och jag kom väl till att alltså det blev för lite målningar. Så, ja. Så. Ja. Och här är väl då Einstein. Ja. Så han hållte han på. Det är ganska artigt att läsa Einsteins artiklar. För det är på bara 4-5 sidor. Och lite text så du tålar den tysken du blev. Så lärar du lite sånt, av måten han har tanke på. Sånt. Och det är väldigt få som läser originalartiklar. Det är väldigt lärorikt. För exempel
Claude Chan skrev en masteroppgave. Det var den viktigste masteroppgaven i forrige århundre. Den handlet om hvordan en kunne lage matematisk logikk ved hjelp av elektronikk. Eller reléer, som han brukte. Han lagde den første elektriske regnemaskinen med reléer. Og han var 22 år. Og det er helt fantastisk lesning i måten å tenke på alt mulig. Så det er gøy å lese. Synes jeg da, i hvert fall. Sant? Altså, så du, på en måte, du satte deg tilbake igjen til 1938 og han. Sant? Så, og du tenker liksom, ok, han hadde sett at bolsk logikk, hvis jeg får gjort det om til elektronikk, så kan jeg lage en elektronisk hjerne. Og det er jo det vi er på vei til. Sant? Vi er på vei til å lage en elektronisk hjerne. Og jeg synes jo det er helt, jeg synes det er artig å lese gamle artikler. Hvorfor finner du det? Ja, du bare søker på nettet. Altså internettet, sant? Altså, det er jo blitt en gave fra gudene. Sant? Altså, her har jeg sikkert bare googlet Einstein og så denne, her er denne spesielle relativitetsteorien. Sant? Så bare googler jeg. Så anal der fysikk typisk, fordi så alle var i denne. Så det. Dette finnes, sant? Og Claude Chan sin hovedoppgave finner du også. Sant? Og bare skriver du Claude Chan thesis fra 1938 eller et eller annet, så popper det opp og så du, det ligger det ute som en pdf så du kan laste ned og lese. Alt ligger der. Det er det som er så fint. Så dere er heldige. Jeg var student. Det var ikke så lett å få tak i informasjon, skal være helt ærlig. Jeg måtte gå på biblioteket og så vente noen uker med at jeg kom fra et eller annet sted i Tyskland eller et eller annet. Så jeg er så misunnelig for at dere er ung og jeg er gammel. Altså, det burde jo egentlig vært omvendt, sant? Sånn at jeg kunne få lov å kose meg som student. Sant? Men ok, jeg kan ikke få alt. Sant? Her er Claude Chan sin masteroppgave, for eksempel. Og det er jo helt fantastisk hvordan han har tenkt. Altså, det er circuits for electric add. Da har han vist hvordan han ved hjelp av dette her greiene her kan lage noe som brukes som regnemaskin. Og dette kommer i appendixen. Sant? Fordi han var ansatt hos Bell Laboratories, så de var en del av AT&T, og de skulle lage egentlig sånne switch-greier for telefoni. Sant? Så det var det han egentlig ble satt til å gjøre da. Men så tenkte han, ok, vi får slenge på litt her på slutten. Sant? Så da, ja. Han lagde jo, altså han, etter krigen eller under krigen, så utviklet han informasjonsteorien, som nå popper opp i nesten enhver vitenskap. Er det imponert? Ja, så er det jo dette her, masse greier, jeg har bare tatt masse linker, vi skal ikke nødvendigvis gå inn på dette her, men her kan du lese om dobbelt blindtest, hva er det for noe? Det er typisk sånn som er populært blant leger. Sant? Hverken den som deler ut medisin eller den som får den vet om det er placebo eller om det er ordentlig medisin. Sant? Og det er for å få vekk all forutinntatthet. Er dette selvsagt? Hørt alt dette før? Erkjennelsesteori, forklaringsmodell, forskning, hypotese, teori, vitenskapsfilosofi, forfør. Jeg har bare ramset de opp, dere kan gå inn og kikke, dere stort sett havner dere inn på en Wikipedia-side. Jeg har ingen problemer med Wikipedia på dette nivået. Ja. Selv er jeg ansatt i snl.no for å skrive artikler der, sant? Men igjen, jeg synes det er veldig mye bra. Og som jeg har sagt, det viktigste er at du lærer ikke hvor du henter kunnskapen din på. Men selvfølgelig må du sjekke det, du kan ikke bare ta. Men også, så var det dette som vi snakket om med normativ versus deskriptiv. Så det normative, det er sånn bør du gjøre det. Og det var jo Karl Popper, kritisk rasjonalisme, sant? Det vil si at du har falsifisering som prinsipp. Du skal prøve å motbevise en teori. Det er liksom jobbet. Og så har du den der deskriptive, hvordan jobber de egentlig da? For eksempel Crick og Watson som fant den der DNA-dobbeltspiral. De stal jo fra en dame. De var så opptatt av å få Nobelprisen at de gikk inn og rappet bildene hun hadde tatt av DNA-spiralen på hennes laboratorium. Og dere kan jo diskutere, det er sånn som jobber. Det er heder og berømmelse. Det er så styrende.
å være først ute. Ja, og men det er interessant. Oj, här alltså det är fräckligt mycket text, sant? Alltså det där får dere bara leva med, sant? Det där är ju läsestoff, sant? Oj. Hypotetisk deduktiv metod, sant? Och på den där punkten, detta har vi ju egentligen där lite igenom, ja. Den här kan nog ha som läsestoff. Ja, igen så det är vår vän Dave Hume står sol upp imorgon. Jag får checka, ja. Det cyklar sig, ja. Det dere kommer å vite er jo at universet vårt er ustabilt. Altså, vårt solsystem er faktisk ustabilt, og det kan kollapse noe som helst. Dette fant en kar ut på 1890-tallet. Han var med i en konkurranse, en matematikk-konkurranse. Og så han skulle regne på det som de nå kalte trelegende problemer. Det er lett å regne på sol og jord. Men hvis du tar med flere, så blir det vanskelig. Tar du med 10 stykker, så blir det veldig vanskelig. Så da har vi brukt sånne her approximative metoder. Og vår venn, han sendte dette her inn og vant prisen, sant? Og fikk hele berømmelsen. Og så var det en svenske som begynte å være veldig nattig. Hva gjør det der? Hva gjør det der? Og så fant han ut han hadde gjort seg. Da måtte hele opplaget trekkes inn igjen. Hele prisen pluss vinkel gikk med for å trykke det inn i opplaget. Og han som da hadde gjort det, som noen ikke husker navnet på i farten, han var så lei seg for at han hadde regnet feil. Men han var ikke lei seg for at han da samtidig hadde vist at universet er ustabilt. Det ble gjort kan mer og mer, men det tok ikke han som ble det da. Og det er han som da farte kaos det. Så där är så sommarfugleffekten som jag säkert har hört. Små perturbationer i begynnelsesbetingelserna ger helt andra resultat. Ja, så är kanske inte stor upp i morgon. Då har det kollapsat. Men okej, vi hade det moro så länge det var. Och jag har ju haft det mer moro än dere, för jag är ju äldre. Så det betyder mindre för mig än för dere. Ja, jag ska inte skrämma dere. Mest sannsynligt inte i morgon. Kanske i overmorgon. Så och så är det att det här är falsificering nog. Så att så hoppar det så här. Okej, har vi visat att det är galet så bara ger vi blaffa. Så var det Neptun. Det var en annan för att vi uppdagat den planeten. Så brukte de ju självklart Newtons teorier på dessa planetbevegelser. Så fann de ut att det stämde ju. Newton var gal. Det var inte riktigt det här stycket. Och då kunde de sagt att okej, Newtons teori är fel, vi finner en ny. Men istället för så stolte de på Newtons teori och så regnade de kom och till för att detta ska stämma. Jo, då måste det vara en planet där. Det var han Verrier som gjorde. Så han sa att det var han där. Och så bara satte de teleskop upp där och finner de namn. Alltså det fanns Neptun med regnsyn. Det är ju lite snillig då. Du stolar som på teorin att du ser att som en konsekvens av vår teori så må det vara en planet där och så igen. Jag tror aldrig att det är stolt hvis jag har en urban. Jag tänker på det är snittigt då. Att han har snittigt där. Jag tror inte att han hade de medlemmarna. Han satt och regnade på en urban. Han var en fransman. Och så är det sånt Berlin sitt på observatorium sånt så du måste ha en lite bra kikare för att se det här. Ja. Och det var för en god historia då. Och det är sånt. Det är så tycker jag att det är lite imponerande. Ja, men har han snitt lite? Ja, jag ska släcka det sånt. Vi får ha det som för annars snitt lite. Men igen, det betyder alltså falsificering, grejt, men det kan ju vara grejt att så pröva och hålla på teorin. För exempel, det var några italienare här för några år sedan som fann ut att lyset gick raskare än den vanliga ser. Sant? Jag är ingen som trodde på italienare. Utgångspunkt är ju ingen som tror på italienare, men jag kan inte på det. Men utgångspunkt så stod det till på de italienare. Då är det kontrollgrejen och datagrejen så har vi gjort något fel. Ja, alla målingarna. Så. Mm. Och så är det alla dessa andra drivande då. Skulle vi ta en pausa? Ja. Ah, inte vi där?
Det er mye inntrykk dette her. Det er noen spørsmål før vi tar pause. Jo, det kan du gjøre etterpå jeg ferdig, hvis dere er interessert. Ofte så blir jeg møtt med han er gamle fyren, han har det er over og ut. Men jeg er veldig glad for at du spør meg om hva jeg har forsket på. Det skal jeg prøve å fortelle. Ja, la meg klappe flott. Ok, da tar vi et par flere. Åh, det er så